Nils Fredrik Udjus dirigerer og kommuniserer fra sin posisjon bakerst på banen som keeper for Dom 2. Medspillere og trenere må derimot rope litt høyere tilbake når de skal svare. Han har nemlig hatt redusert hørsel hele livet og hører veldig dårlig uten hjelpemidler. Nei, det kommer helt an på hvor nære man står og snakker til meg, eller hvordan det fungerer. Så det er ikke mye uten en 50-60%, tenker jeg, en full hørsel. I noen tilfeller fører den reduserte hørselen til utfordringer for keeperen. Nei, altså hvis en står langt unna og skriker til meg, og jeg må høre det på første, så kan det jo være litt skummelt at jeg misforstår for eksempel og sånne ting, og gjør noen feil. Høreapparatene han har i ørene er derfor svært viktig for å kunne fungere optimalt på fotballbanen. Ellers kan kinkige situasjoner oppstå. Hvis jeg plutselig går tom for å høre på et batteri eller et eller annet, sånn i verste fall skulle skje, så er det jo ille, men da får jeg gitt beskjed, og da det fikser seg alltid, så det er veldig greit. Har det skjedd før? Det har skjedd en gang, ja. Hvordan gikk det til? Nei, da regnte det, og så plutselig så dunket det bare i høreapparatet, og da gir det beskjed om at jeg er tom for batteri, og så måtte jeg bare robe hen en innbytter da, og så kommer det tok høreapparatet på meg, og så jeg med til høreapparatet igjen, og da var det halvert hørsel.